Der går Kari Arkemu I bakken, og det ser ut som et veldig greit straffespark. Det Tommy Knarvik, eller det Fredrik Thorsen som skal fram? Krangler litt seg imellom. Det Thorsen som har sjansen til å få gratis flere, var det det, av der som han skårer på Steinar Aker. En gyllen mulighet nå. Eller han sikker på, så sikker på å score senere I kampen at han lar lagets faste eksekutør Tommy Knarvik. Det ser sånn ut. En fantastisk redning av Steinar Aker som har hatt en fenomenal innledning på kampen så langt.